Ordstyrer, helt tilbake til 81, når jeg meldte meg inn i dette partiet, sterkt inspirert av han karen vi så på tavla her litt i sted, Ronald Reagan, så øynet jeg et håp. Og blant annet var det et håp om at små og mellomstore bedrifter skulle få bedre vilkår i dette landet, og det jeg alltid kjemper for. Norge er et veldig godt land å drive næring i, og jeg har vært så heldig å drive næring både i Norge og andre land, men jeg er ikke like overbevist om det er like godt å eie en bedrift i Norge. Men før jeg går videre, så vil jeg gi en ros til regjeringen, som ganske tidlig i perioden fjernet arveavgiften. Og det var en stor lettelse for familiebedrifter, som skal gå gjennom en generasjonsskifte, og selvfølgelig også andre privatpersoner. Den neste store milepælen i finanspolitikken bør etter mitt syn være å fjerne formuesskatten totalt. Dette er en... Takk for det. Dette er en usosial og en næringsfientlig skatt som er næringsfientlig mot norsk eierskap. Det fører til utflagging av norsk eierskap av norske arbeidsplasser, og det er ikke noe vi ønsker i det hele tatt. Stortingsflertallet har i inneværende periode, som noen har nevnt her før, senket skatten på bedriftens overskudd for 28-24%. Det er vel og bra, men har en et overskudd, så har en også likviditet til å kunne betale skatten. Så det er veldig greit at en senker skatten, men det som er mye verre er formuesskatten som en må betale i gode og onde dager. En har ofte opplevd at en har og ikke har overskudd i bedrifter, en har ikke likviditet å ta av for å ta ut et overskudd, og dermed kan det komme en skvis, og dette fremmer salg av eiendom eller norsk eierskap ut av landet. Og spesielt i tider som dette, så blir dette merket på Vestlandet, blant annet i rederier, som da har vanskelige tider, og formuen er høy for eierne. Nå har det riktig nok vært en del kompensatoriske tiltak der en utsetter skatten, men det er jo en veldig farlig spas for eierne, for den kan jo komme i den situasjonen en ikke klarer å betjene dette i fremtiden. En redusert sats av bedriftsbeskatningen har ført til den ironiske konsekvensen at faktisk at forskjellen mellom norsk eierskap og utenlandsk eierskap i Norge har blitt enda større. For formuesskatten, selv om satsen der er redusert, så har verdigrundlaget på bedrifter stort sett gått oppover, slik at provenyet som betales av norske bedrifter stort sett er det samme nå som det var tidligere, eller norske bedriftseigere. Slik at det har ikke vært en reell lettelse, mens utlendinger egentlig fått det bedre, og jeg i Norge. Så kjære partileder og finansminister, jeg håper at du vil stoppe den tvangsutflaggingen av norsk eierskap og ta tak i dette i neste periode i regjeringen, og at det første prioritetet er å fjerne formuesskatten totalt. Takk.